Om det her at de som har hona og i syndene samsek. Om det kan man lesa i Matteus 5, 26. Tid var hårst at det var sagt av tøymen fra gamlare tøy, du skal ikke fremja hårdom. Men jeg sier tikkun at hver som helst og hyggur at en kvinno fyrir a gjernast etter henne, hevur framt hårdom vi henne longu og i hjärsta søgnum. Sjalt om han ikke øver utintøna gjer, så bor synden i hjärsta hansara, og til her og i synden til her og i godser. Ja, til her i godser. Han som hyggur at en kvinno fyrir gjernast etter henne, hever langt driv i hår vi henne og i hjärsta søgnum. Hvis vi nå hugsa okkom at altså, for jeg tenker nekka døme i det for folk som relevant, som de forstanda, så skal man bare holdt ut her, altså for boistrikene. Altså, folk forstender ikke utan det så grelt at man brukar badnamisbruk som døme. Vånande vi ødt samt om til at badnamisbruk en rævelig gjer og en rævelig synd. Lett å kunne hitje på det. En badnamisbrukare er sikker i en rævlig gjer. Men hva sier du om omkring politikere? Som kanskje omgang har misbrukt bøten. Men hvis det skulle komme en slike politikere fram, som tog seg fyrir tog og spente han veien, ville få det inn at badnamisbruk skulle godkjennast og lovgjevast fyrir at det var ok. Og det ble bare trusht, og han fikk flere vissar. Men ikke det var her politikeren har misbrukt nekka bad. Men det var det som der arbeidet fyrir. Du ikke suttja til at en slugur personer luika ringur, luika sekur, luika spiltur, og et luika størst satans borst som en badnamisbrukare. Sjalt man ikke gjør det sjálfur, så hei han det i hjertan, og han er i hon og i tøymen som gjør det, han vil ha det frutt. Jeg trykker du dår å skilje til at det en som luika ringur som badnamisbrukare. Eller hvis vi takker en mordare, en mordare dreper omkran til en rævlig gjer. Mor hva den rævlig gjer? Ja, men til brått av et av Guds bovun. Akkurat som hår brått av et av Guds bovun, kjenta på, så mor òsne et brått av et av Guds bovun, åttenda på. Og så kunne man også sagt her at jeg har vært noen politikere som knapt blir for arbeid for tog at mor, nei, det så farlig. Det ikke problem her til åkken, lett åkken bare frugeva til oss ikke. Ja, av og som før det alt leie, man bare dreper på en annan. Hæ? Altså, hva sier du? Hva feiler der? Du er vannende å sutja til at han hever mor i hjertan. Og selv om han omgang til driver nekran, så han lukka ringer som en mordare. Tøy det at jeg har sagt attor, og jeg kom til den nystøvna, og jeg sutja det i Romerbrevet nøyt, at de som er hona ui, ja, hva stendur i ramsen her i Romerbrevet nøyt? Her stendur, og på trutja matar stendur det som kan flokkast som sodomi. Det som man bare hever
hever døpt vi en øre navn i det og kallar det bare samkjenne, men det sodomi. At tar politikarar og tei folk, öll tei, som halda vi tog, og sek og i sodomie sjálve. Tei hava hon ui dui, tei hava hjärsta fullt av dui, tei vilja tåsa fyr dui, og tei stolat han vegin. Tei kora tommelen opp ut i Facebook fyrir dui, og vi alla båans liton av sin Facebook-profile. Tei sodomittar. Tei vil fortelle der, tei vil gjeva dere skilja. Gjør så sånn suttje på at her var du. At det som fremger et her, det som trustat, at det som kløynat inn i landet, det negv verre enn de stakkala vatten som gjør det. Jeg kallar det satans borst. Politikarne, løykumavur, dana drottning og alt anna som truster sodomi inn i førja land, største satans borst i førjen. Og i rujtjennom, her som danska rujtjennom, som vi lengst skulle ha slitt okkur ur, slått okkur på sjurasen her. Lengst sygane. Skil du hva det snakker om? Og det således at vi sørger det i Romerbrevene 8, vi sørger et kollektivt frafall, og så fylgjer, det akkurat som at det kommer lenger strongur, at han har hatt og hatt og hatt. Det kommer alt, ta i det venda god og bætje, ta i det ikke skøyde om at innehalda kunnløygan om god. Så gjør god det opp til hatta, og så kommer hatta træt, så gjør han det opp til te. Og så det det trifir, han gjør det opp. Og så kommer bare alt strupan, i Romerbrevet 8, jeg listar så ofte, du kan lese det sjálvur, Rom 8, fra 18 til 32. Les det sjálvur, og i føresko King James. Eller ensko, akkurat som du vilt. Men leser du Teapetti og i Bibelen til Dahl og Victor, så manglar 8 av de tingene. Så du, jeg har tøtt og rattlise så omhyggelige at jeg har talt. Anki manglar. Ja, hår. Eller siløyse. Det manglar i vers 29, Rom 8, 29. Manglar tja Dahl. La meg ikke tja Victor Røsne. Og så råkna det det som bøyblir, og brukar det enn. Det skoit bort. Ja, det manglar også nye i Bibelen tja Victor, hvis det kan kallas det. Hvis det kan kallas det en Bibel. Og så sier onkel Babse vi med, mer dama betre Bibelen enn tja Victor. Og så har han lust at mer i 8 år. Og finner en høyland kassa. Men dama betre, hun sitter betre. Hva det til å se sin gjøre? Rom 8:22, verande filter vi allar i euratvise, siløyse, unrighteousness, adultery. Nei, fornication, sjálvandi. Adultery til hårdømmer. Fornication siløs. Til måneder tog. Jeg har sundergrøyna alt, og gjørst en åralista som vi 15.000 år nå. 15.000 år i åralistan, altså. Being filled with all unrighteousness, fornication, wickedness. Førska King James, verande filter vi allare euratvise, siløyse, vonsko. Victor,
fyllt upp vi allar i euratvise, ilsko. Han løper siløse. Dal, uppfylltur i allsins euratfer, vansko. Han løper siløse. Det kunne skøyna det kunne vi tykkere Bibelen. Jeg sier at de kunne skøyna det kunne vi Bibelen og Dal og Viktor og Hera Trøndheim. Og skåla nyer til helvedes. Det er hva det kunne. Det finnes ikke det røtte Bibelen, og det legger ikke ui henne. Det legger ikke ui om det mangler, og det er feilande, og simpelthen feiltøyt, og i est og vest, ting mangla, år, og i lengabaner, halvvers, høylvers, det legger ikke ui det. Nei, til aller fleste av dere, hvis ikke ødel. Så er det Jesus reker syndene inn i hjertet. Jeg sier til dere, til det har hørt, du skal ikke frem i hårda, men jeg sier til dere, han som virker et her, og jeg hever det i sin hjertet, og du vet, gjør det innvendige, han er sikker. Han er sikker. Ja. Jeg vil huske om øyt tid her at det stender til første Johannes brev at hvis vi hater okra brauer så vi enn i myskene. Og i strøyes nek vi et her altså hater jeg nekran så jeg har haft kamper i strøy vi fløyre i en øyn rattelig nek folk at håndene. Og jeg har ilt av det, pøynest av summen av det, og jeg så ikke på det som fettler, er satan rundt jeg får meg fattla. Men jeg gjør det opp, jeg heter ikke disse falskene. Og sier det framfor god at jeg heter det ikke. Og jeg ber for dem og be god lette egen kjøtt dem opp. Og så det her man hører, ja, du skal fyrirgjeva, du må fyrirgjeva. Men kampen vært han at jeg var det sannløygan, og de var det lignende alexandriske perversjoner, James White, som høvus futjende i heimen av King James-biblene. Og det kom så til en skarspan tvoidrott i middelnokken, og akkurat løyer fullkomlig skiltost, til akkurat som Paulus og Silas. Det var skarpur åradrott og tar av middelen og tar for kursen vi. Og så det her, som vi sier, du skal bare fyrirgjeva. Vet du, så har jeg ikke hukst om at her, Jesus sier, ta Peter sier, hvordan ofte skal fyrirgjeva bror munnen? Skjeiferer. Jesus sier så, at ta bror din syndar møte der, og skjeifer i øynen deg, kommer og sier, irist, ta skal du fyrirgjeva honom. Men at menneska som kom mer nær og visste alt, lursta etter nesten ødlun av munn i heimasug og sa og hørte sannløygan dølte ting og sætjer vitt av munn og ditt og datten, det visste du alt, men knapplega så ferdig å venda seg. Det ble bare verre, inntil det bare fullkomlige og hine leiren og i myskren og i alexandriska leiren. Det ikke nekka som jeg kan bare, fyrirgjeva. Du vet, altså, det ikke til at jeg ikke dømmer ilt. Jeg ber for dem. Men jeg valgsigne til ikke ut hui. Jeg stand i møte du.
Men jeg be herran om at smyrja egna salvo at det ei og at det må suttja. Ja, Jesus sier her, og han skjeifer en dag kommer og sier, irist, så skal du fyrirgje honom. Og da ser man vi konen og ditten datten, jeg har haft tver koner til vårt, der var skilt seg fra meg, og så sier onkel vi med øynene for henne, du skal bare fyrirgje det her. Ja, jeg kan gløyme og lete færre, årene genga, og man kommer i det, og man gløymer det. Men at koner velvitande hva det gjerra slukt, og kalla seg tryggvande bei åren og mean og attan og få fullt av kristne folk rundt om seg at verja seg og duppa seg og hjelpa seg og veløye og rådgjeva etter skulle svøyja sin mann. Og så her at livet av i hårre at han og at vårt hever bare sjeik at han sjeik. Det sier jeg ikke bare sånn ja, så jeg fyrirgivet da. Nå er aldri der til hadde rævlig tremannskaper til gjerra. God fyrirgiver ikke og omvenda sint. Tar folk vite hva det gjerra, men han hever gjørst baut, han hever gjørst til møvelet til øynene og kvarjon som bare vikenker sinna sint og kjemur til hans herra. Og i ærlighet og sannhet og vi kjenner sinna sint herre fyrirgjømmer, røntsamme, jeg vil liva alt. Men så måste du liva rett at han har det, og vilja det. Men folk som ikke vil liva rett, vil fortsette sint, han fyrirgjøver ikke tøymon. God vrøyer vi hinner vant, og kvann det stendur salme nøkral trus, 6-6 God is angry with the wicked every day. Og Romerbrevet 2 sier til at det savna seg nyr fire vrøye, og i måte vrøyen degen er vrøye, og degen er oppenberingen av Guds rattvisa døme. Ta i tann dævren kjemur, så vil alt oppenbæra, og alt vil dømt. Jesus sier at om brauer du en syndere mot der skjeifer i øynen dege, og kjemur sier i irist, ta skal du fyrirgje honom. Så jeg vil si at ja, man skal ikke heta nekran, men at fyrirgjev og sia vi øyn fyrirgjev der utan til at han hever innsett nekka som helst og hever et hjärsta her han allra fortsetta til at gjev øyn øndum personer vind i seglene og hva er det anna enn ønskapur? Det ønskapur. Men det som kommet til at ja, det ønskapur. Til å vise lykka giltighet, hva at alt det her, jeg sier at det var myrskur til ferne døy, jeg sier at det var fullkomlige og i liknende. Du stender med Guds røyne bøybel og verger alexandriska bøybler. Jeg sier at du er under satan, jeg sier at du er avurskaver, eller plavaver, eller jeg sier faktisk ja, at du hever en eller landa vi øyn. Og halde jeg det, jeg er ikke lengt fra tog. Det er ikke lengt fra tog. Og det her men det som så kommet til at man skal ikke heta det i sin hjärsta, ikke innskje dem ilt. Og vi et nasta høve, tar man tåsar vi kommande, så skal man visa til, eller signalera til at blod, vet du, jeg heter det ikke, men du skal allikevel visa til
Du skal vise til at jeg gav til det ikke. Tingen ikke som det var du åren. Nå tar du erst hatta, nå tar du helder hatta, så kan du halda det her ute. Vi tar ikke tatt samfunnet. Hvis du erst en James White-fylgjare, en Alexandrianare, en darwinist, eller okkur anna, en ringur fastlærare, en som ikke tror helvete, en som noktar at helvete til. Det ikke min intime brauer ta. Det du ikke. Og ta sier der, og ta lett i det føle. Og jeg fyrirgjever der ikke til at du erst til, og at der vera til. Det fyrirgjever der ikke. Nei, det fyrirgjever der slett ikke. Jeg sier det standa ut for kjærsta, og jeg sier til at du skal gjøre så vel vende om. Sånn Johannes brev 8:9. Hver som helst og misbrøyder, og vi ikke verandi og i Guds lære Krists, hever ikke god. Han og vi verandi i Guds lære Krists, han hever bæg i fægeren og sonen. Guds læren doktrinen hever negv a sia. Og en mever som avnoktar og avnoktar og avnoktar og lærer falskt, han hever ikke god. Arne Zakariasen, hvis han avnoktar, som jeg høyre at han gjør, avnoktar helvete som et verligt sted, og han avnoktar avjan døm, altså avja punstland, så som Bibelen lærer, at helvete er sted, her som det er punstleie, tormented, han hever ikke god. Jesus gjør det mon av folket. Vi såg at Jesus hei en lærersvunna flokk på 500. Til 500 så han opprystnan at han opprørstan seg, fyrir grunnfintan. Jesus hei en lærersvunna flokk på 120. Det var en tattare ringur. Det var de som var samla i loftstoven og bau inntil kvudsund der kom. Jesus hei en lærersvunna flokk på halvfjers. Det var som ekskluderai, utelokkai, men det var en tattare skærre, som fyllde hon en tattare. Jesus hei så 12. Men til avvist ting så tok Jesus bare trutjar visser. Så han skulle oppenberas oppi av fjallet noen. Og i Matteus 16, da var det Peter, Jakob og Johannes. Tar trutjar. Ikke hinner 12. Og en av han skulle veste opp en gentu som var deg. Da tok han Peter, Jakob og Johannes visser. Og onker for øysene. Så han har et særligt plass til tøyr, du vet. Ja. Jeg får løyde dette snær hver det stendur at du skal fyrtjøva brauertunnen. Skjei til fyrir, ja. Eller skjei til fyrir skjei. Jo, hatt det vært rett. Markus 5, skjei 30. Og han løyde ongon mann i a fylgja seg utan Peter og Jakob og Johannes. Han løyde ongon mann i a fylgja seg. Og han kommer til hus, stjøtner hans av gentene, og sier at her gentan ikke deg, men svever. Og han fyrir så inn og veker han opp at Talita kumi, sier han. Hatt er Markus 6, men Markus 5. Matteus 16. Matteus 16. Etter 6 dager teker Jesus Peter, Jakob og Johannes, at du tar trudjar, brauer hans her, og løyer tar nyan av et høgt fjall, øynseres, og vær ombrøyter framme fyrir tøymon, og hans anlid skøyn som saulen, og hans her kladdnaver vær kvitur som ljøse, han hei trudjar som han hei særlig nærser. Det er det som jeg sier til kun, man teker som folk nær, og Annor fordømmer seg selv. Vi tog som det sier, og vi tog som det mener.
Og som altså totalt 8-4. Det stender en tog i Guds åre. Så er det 5, at vi skulle bøyna bort, og hva at han vanda bort fra åkken. Ur samkommende. Han omvendelige, at han som atlas er bare forset i synd, enda lest, han skal støydast ut ur samkommende. Og han tåser her at for at alt surdøy ikke skal spittlast. Det vil si at for at ikke spittla alt som her, så skal man støyda av oss folk ut. Ja, halleluja. Higger. Lukas 16. Vers 3. Djeve gætur etter til sjálvun. Brauer tøyn misbraute, og I møtet her, harsta han. Harsta at han merker avtale han. Sida vi han. Hvis han misbruder møter, let han vite det. Let han vite at han finner du slett jo I. Sida vi han. Han irist, fyrirgjøvun. Hvis han sier, ja, skilta, så fyrirgjøvun hon. Hatt Guds lev rattvise. Hon ikke hyklarisk. Og hon ikke sutja mittel fingrarna vi tenker hon. Og letta som ønskje, og letta det færa utan å snakke om det, og så bæst tuta. Hans er øvumsko, nå skal se det vi han. Så stender det, og han misbraude I møte der skjeiferer I øynene deg. Skjeiferer, det ikke nok snegv. Og skjeiferer I øynene deg, vendi atter til tøyn, sier han det, I irist. Han sier skilta. Så sier Jesus, tu skalt fyrirgjeva honom. Hatt er damen vær. Hatt er skilui. Det skilui Jesus. Og fyrirgjeva man så falt jo ta deg misbraude mot der, og du sarsta I egen. Jo, han møyna det. Så fyrirgjeva man. Jeg har alltid haft det sånn at jeg vil gå vi folk som voik, brennvunnsmenn og stoffmisbrukere. Hvis jeg merker til at jeg ikke bresen, herdaie, hvis de gråt sånne støv, og du sørst til tøyer, hikk, nå røyner han ordentlig, og ta kjem til å kjenne han, og han ordentlig fytter, sort. Men så han vøyker, etla vil drien og lokkaver, og fettler så. Jeg har spyr bare til som kjenner meg, jeg har alltid haft slukka viner. Utan du, jeg kan til at jeg tar øyer ikke ui mer. Jeg omgang til drutje. Omgang til stoffer til noe sort. Tog det før for deg. Og jeg gikk ikke inn til sluk folk. Og det her de fordømer jeg ikke. Det varst. Jeg legger ikke støyn om han byrå. Jeg tar ikke som kvarskrannar av dem. Jeg pøyger dem av Jesus. Ja. Men allikevel leter man deg vite til at man ikke hona ut som de gjør. Alls ikke. Og det er som jeg ikke sier alle tøyene. Til nok at jeg vite det. Ja. Når Jesus sånn her, at altså selv øyn som fettler ljøtt, altså fettler djupt, ut I drekker roi, lokker og ræver litt. Irast han, ikke bare sånn på mafa, men jo han irast. Ordentlig irast. Du måste minnas til det videre et voik. Og I akkurat kjøt vid voik,
Tog det Bibelen sier at vi skulle genge i andan. Og tog det viktig at man får opp tullja hver morgen av bia. Det gjør jeg enn. Vakne klokkan 4:45. God vet ikke meg. 3 kvarter Arne vekkaren ringer. Og så börjar man snacka av gode sånne. Og så oppa bia. Det varst. Og han nærste vi mig igjen. Nærste, det varst. Ja, en morgen og lass. Jeg börjar snacka, det varst. Og så kom alt det varst. Det blir høyt opp her. Ordentlig elektrist. Og så føler man at det er tvers i jobben allan kroppen. Man blir ladd av opp. Halleluja. Ja. Når jeg tverrførner give omløy helten av ødlom under kladnaskapet til øvlokkedur, som han kjotto, som har kommet, jeg tverrfører gjørst her, som har kommet helt illa fire. Altså, menn som var byrjar å fylja Jesus, men som så snav av, og kanskje var drukk i en måned eller 2, kanskje anker for til Danmark, og kom så atter så hårdt. Og knapt så stendte vi kommet av trappene som her. Og det nei? Det nei? Og har bruk for hjelp, og kommer til moin etter hjelp. Ja? Ta har vi, men ta det til at hva kjenner man i hjertan? Man hikker på egen, man hikker, møyner han etter? Ja, møyner det. Han nu, altså han er kommet atter, han er ytla fire, og han er kommet til tøyen. Og til omboer trunna, til omboer Jesus for i hånden. Hva gjør du nå? Bor jeg med bil, så fer jeg etter en svart skrellepåse, inn i kameret, og så tar jeg hatt og hatt. Kanskje negva tusen min slite, men også er akkur godt, du vet. Akkur godt, så sånn at han kan lete seg ui, gå klær fra topp til tå. En ta jakka. Det er øyla stort til det. Til at det er nekast og en sånn personer angan du gleimer. Ta jeg var helt her nere, ta hjalte du mer. Ta hjalte du mer. Ja, akkurat. Jeg så en film som heter La Miserable. La Miserables, altså La Miserable. En fransk film. Det er ganske se han. Øyla gaur. Han som jeg sa, altså han var, altså øyla gaur søva, altså du varst. Øyla gaur søva. Det som jeg sa, han var fra 1974. Minner meg rett. Liam Neeson spalte vi her. Og heter en fengje. Han var setter fastur, eurat vust, og det var en fengavakt der som også var politioverste her, som hette igjen den her. Og han slapp så ut, og giste tja en preste, og en prestager. Og nekka som slå meg her, det var til at presteren var fataker, men han åtte i en skap, han fullt av silver, det var sølv, tingun, silver ljósastekar og sånn ekka. Og nottena føresne fengen opp og stjål, kordi alltid en påsa, og alle ser a stjæla det. Og presteren fyrir så opp,
og her, han ser han, tar hitja kon annan anlite. Men presteren ger ikke, han leter han færre. Så satt ni om at her morgen etter, så kommer politister og benker på tja presten og tar av tidsen av mannen, og har tidsen, og han hever påsan ved øtlen silveren og noe. Og tar seg av hikker vid av hengan, den er rævlige tjauen. Presteren sier, og tar spyrja, oi du det silver her? Ja. Han sier, ja, jeg åtte da. Men jeg gav honom da. Jeg gav honom da til å hjelpe honom av til han var fattaker, han åtte jo ikke. Og så løs bjarga i han som mannen hon. Han, man kan säga, kjepte han. Vi djeva. Vi visa nøye. Så løs når kom naka inn i denne mannen her, at han ble frujur, han får gengande stavjes nu påsan av tungon silver, og han dvorst. Og så ser man vojar i søvende at meveren brøytest. Han ser sal, han ser dvorst, samviska og alt rønsast. Jeg vil si hendingen her. Og han blev så en ærlig person, han blev en ordentlig mever. Og at det her for at arbeida, og han blev borgarstjavre og en boi loksort. Halta av borgarstjavre. Ja. Så du hatt det som Jesus gjer, altså, vi som har møtt honom, vi som kjenner han, vi opplever det her. Men til at Jesus kjenner, han vet om du kommer ved sånn og hjärsta. Sånn og hjärsta. Ja. Han kjenner ditt hjärsta. Og bønner du han om nøye, så han skal si at så han miskunnsammer. Så Sara miskunnsammer. Ja. La meg lese her i Salm 1,5. La meg lese for der. Salm 1,5. Hav miskunn iver meg, og god, samsværande vid tunna elskande blodne. Sambarst fjölden av tunnen eim og miskunnen, sletta ut mine misbrott. Sletta ut mine misbrott. Det vil si at han vil kjenne sine misbrott. Han blir god sletta det ut. Tvåa med digelia fra mine misgjer, og rønsa med fra mine synd. Til at jeg vil kjenne mine misbrott. Jeg vil kjenne mine misbrott. Sørst du, brauer til en sindarmøt der skjeifer og en dag kjem og sier, jeg irist. Hva mest er irist? Jeg enkrer det. Jeg vil kjenne det. Vil du fyrirgjava meg? Så skal du si ja. Men han som gjør det, og bresen, og stolter og herrer, og vil kjenne det slett ikke. Du blir ikke hæta, du blir ikke ilt, du blir slett ikke under, eller nekka. Du kan godt vise til at vi er til en egna brai at du berst ikke agg, du hætar ikke, du kan godt leta han sutja til bare øyna fyrir. Men så allukka og leta sluk folk oppleva til at tingen er brøyt. Hatt det, man hever ikke alt nær seg. Man hever ikke kvann hyklara klotta og ærlig en person at rett seg. Men voik og ærlig folk, det kan man godt ha at rett seg. Etla at du vorst, man hever ikke alt folk alltid nær seg, men du vorst, og i løyven altså at
man mötes, man hever, man kjennes, at man ikke hjelper en menneske ordentlig. Det det som mener vi. Det vi kjenner min misbrott, og min synd ever framme for meg. Han ser, han vet om sånne synd, vi kjenner henne. Og i møte tær øynene har vi synda. Og først heter illa og tunn i eggsjøen. At du måttest være rattvistgjørdur ta i du talarst, og være skøyrur ta i du dømist. Så jeg var myndavur i misgjer, og i synd øl fram maur mun med. Jeg har akkurat sagt at her, og det er nemlig, jeg videre føddu synd, gitinu synd. Og i synd var det, jeg var myndavur i misgjer, myndavur, og i misgjer, til mauren var, du varst, vi arva syndina fra akkurat foreldren. Og i akkurat kjøttet. Ja, men vi bøten tja kristne falskje, så vi halkai, og i tøymon tar vi det løytel. Ja. Så jeg var mynda av misgjer, og i synd øl fram maur mun med. At alla fram, til conception, til fra gittnei og fram alle, at alla fram alla, til fra gittnei til føying. Det medan du erst oit at her oit auføtt baden, ja. Så i tu troar sannløyga og innen innvartes pørstun, og i tu fjalda pørstun skal tu få meg å kjenne vusdom. Rønska meg vi uisoppe, og jeg skal være røynur. Tvåa meg, og jeg skal være kvøytare enn snjau. Det er nemlig at det som tvåar okkur til Jesu blau, og vi vera kvøytare enn snjau. Så kvøyt at vi vet ikke om okkara synd. Samviskan bara altså rønsa synd. Hva snakkar du om? Jesus er borna bort. Halleluja. Få meg å kjenne frøye og glede, at bøynene som du har bråte meg fegnast. Fjall anlig tutt fra munnen synden, og sletta ut allar munnar misgjerer. Sletta ut, blot out all my transgressions. Skapa i mer et rønt hjärsta, og god, og endurnudja en rattan anda innan i mer. Det er det som god kan gjøre. Endurnudja en rattan anda, tøyn anda. Men han gjør det vi heilig andan. Det han sier bøynt at han nå, kasta mig ikkje borstur fra nærvære tøyne, og tek ikkje tøyn heilig anda mer fra. Så til heilig anden som bor ut her, som gjør tøyn anda, tøyt hjärsta, først fire, at leva rætt, han styrker det. Men det er ikke utan Gud skriva i år, da hun går sammen vid hui at du leser og studerer og vaskat her, dagliga og i Guds åre. Halleluja. Ja, halleluja. Jeg kommer ihåg som åkt her på jeg nå. Två av meg, ja. Og Jesu blaue. Ta vi over øynene vårt du. Jesu blau. Vi vil være avslett, Peter sier det, vi vil være avslett ved Jesu blaue, på ja. Fyrda Peter 8:2, utvalder samsværende ved fyrvitan Guds fægers, djøgnen halkan av andanon, et luttne og avsletting av blaue Jesu Krist. At avsletta til at sletta. Akkurat som du kører maling og en pensel, så kan du sletta. Så sånn er vi slett ved Jesu blaue. Det var det som Moses gjør i Gamla testamentet. God sier at han skulle offra tarvar og sånt, og tekka blaue av tog og kører det i kør, og så skulle du unger menn færa ut om alt folk og sletta blaue av deg. Det var profetisk om Jesu blau,
Og så blev tåra synder dekkajar, så at God kunne ha samfunnet vidt deg. Men til okkur det ikke bare dekkajar, men avvaskajar. Avvaskajar, vekk vi tøymon, vekk vi syndene, nå vaska bort. Ikk? 1. Johannes brev 8:6. Men om vi gengar i ljausunnen, og så han i ljausunnen, så har vi samfellag for vi annan, og blau Jesu Kristus, sonar hansara, rønsar okkon fra allare synd. Hatt det her, og hatt det allare synd. Sørst du, hvis Jesus ikke var kommet og hei døy for okkar synd, og gjørt av møvel, at vi kunne komme til hans herre, og være vaska i hans herre blaue, så hadde vi ødel færre fortapt. Det vidt ødel syndarar. Vi tar ødel, atler synda. Rom 3:23, til at atler hava synda, og kommet til korst av Guds stord. Kommet til korst. Vi røkker ikke til, vi nådde ikke mal. Sjalt det som gjør det sitt uitasta. Sjalt tibetanske munkar som færre klestur 12 år gamler og omgang det gjør nekka bort av seg, altså genge her og absingul og klævun til vårt, rekka høtti og talja beter og fasta og knela. Det her var synd. Det her var synd. Og tan synden ikke vaska bortur fullstendig, ja, så dodja der visene synd, og hon må dømast, så vi der dømte fyrsina synd. Men det er sånn vi Jesus sier at han dømtur fyrir okkon, og i okkara rumosted, okkara synd og straffen for okkara synd var løgte på han, og han ber det. Han drakk Guds vrøye skål for okkara synd, men han var usikker. Ja. Så han tok straffen av tog, og han tok syndene opp på seg, og ber han av borster. Halleluja. Og til det som at du måste ta med i honom, sier du. Men det som det stender her i Rom 3:25. Lett oss lese fra 3 til 25. Du atler hava synda og kommet til korset av Guds stort. Verande rattvusgjørder utan virle. Av nøye hansara. Verande rattvusgjørder utan virle. Av nøye hansara. Jøgnun endurløysingina som ui Kristi Jesus. Til ui Kristi Jesus, du måste komma til han, til hans herre, og være ui honom. Jesus sier, tid ui mer og ui tikkun. Han ui okkun, og vi ui honom, under honom. Han dekkar okkun. Halleluja. Jøgnun endurløysingina som ui Kristi Jesus. Endurløysing, det vera chapter 8. Chapter 8. Det var avvarskanna som det fikk av den her brottsmannen, da jeg som presteren visste jo noen uforkjenta nøye, ved å si at nøy, han er ikke stålig at det er frem her, eller jeg har givjunda, sier han, men det er mest egentlig jeg givjunda nå, altså det vil si at jeg givjunda til han, jeg givjunda hans er lov, jeg givjunda til at det vil si jeg givjunda frujan. Egentlig det at jeg kjeipi han frujan for dette silveret. Til politistene lov til han færre. Og det det som at Jesus sier oss her i Getsemane, det mer til løyd etter, ta lete Jesar færre. Og så snart tauko der han, og så var det oss i øyn her som 80 dodge og Jesu rum hos det, og det dodge og Jesu rum hos det, men Jesus døg i hans sted. Ja. Hvem vil det ha at lete kun leise han? Kristus eller Barabbas? Og folk sier, lete kun Barabbas leise han? Så spyr han, hva skal gjøre av Kristus? Eller Jesus som kallar av Kristus? Og det sa du at krossfest han? Trutjaferer, herare. Og så ble han krossfestur. Men han som 80 dodge av Jesu krosset, det var en rånsmæver. Barabbas.
Men Jesus døg i hans herre plåset, var det? Så snart viser Guds år viser okkur tøytningen av Jesu deia, til at Barabbas og to. Vi øll Barabbas. Jesus hekk av krossen her som åtti av hinge, til hei oppebori at hinge her, og to hei oppebori at hinge her. Men vi slo på frui, og Jesus hekk her, og i stegen. Og ta vær Guds planer. Det var Guds planer, God atleida så. Døylig, da? Det var middelig godt. Jesaja 3:3, hette profeterer om Kristus, hette skriva 600 år fyrir Krist, av Jesaja profeter. Jesaja 3:3 var fra vers 4. Vissulega, han er bor i okkara harmer, og bor i okkara sorger. Vid tau mett og han bardan, slittnan av gode og nutan. Men han var sardur fyrir okkara misbrott. Han var sardur fyrir okkara misbrott. Hver? Jesus Kristus, sonur Guds, god kommende kjøte. Sardur fyrir okkara misbrott. Han var knustur fyrir okkara misgjerir. Egingen til okkara fri, han var eavur, kusse, ta han ble pushkavur, og refsavur. Egingen til okkara fri var uppja honom, ta ble lagt på han, fri vi skulle få fri. Og vi hansara flonjon, vid grøtter. Atler vid som seier farnir til stroks, vid hava vent kvør og øyn til sin egna vei. Og Herren hever lagt av han misgjerina tja okkon ötlun. Legg merke til, Jesus bær alla heimsins synd. Ta gjørdi han. Det sannøyd. Johannes døybaren, ta han skulle døyba Johannes, ta sier han, «Søy Guds lampe som tekker bort synd heimsins». Johannes 8:20. Hatt et vers som jeg elsker, og ble vi elska. Det kan man ikke anna. Johannes 8:20, ta nasta dagen ser Johannes Jesus kommande i ett ser og sier, «Så Guds lampe som teker bortur synd heimsins». Det vil si, han bærer han av seg. Og det var han kærlekren, eller ta bigar, rettere sagt, som Jesus sa ut i Getsemane, ta han bæ, og han sa svarte vær som blå, ta sa han et bigar. Og han blir ferien lett at bigar fer omme. Men så allikevel, så ser han til at ferien vil at han skal drekka det, og så sier han, ja, vere villig til inn. Og så drekk han til bigar vårt. Og hva var oi her? Okkara synd, og Guds vrøye iver okkara synd, ta merke til at det kom alt ned av Jesus. Og han bær det. Halleluja. Tøyna og møyna synd. Sagt det, og nå må vi fære til 1. Johannes. 1. Johannes. La meg sutja. 2. 1. Johannes 2, vers 8. Luttlo på et møyne, hese ting skriver jeg tikkun at hit synd ikkje. Altså han skriver at her tiltala, for at det ikke skulle synda. Så sier han, og nekkar med vår synde, hendte det at nekkar med vår, altså, og i sauna i tåra kristne, syndar og stendur. Så sier han, vi hava en sækførare til feir nun, Jesus Krist, hin rattvisa. Og han fyrebøtingen for okkara synder. Ikke automatisk. Nei, du måst komme til hans herre. Du måst venda der til hans herre, og komme til hans herre. Og du måst ha et møte ved han har vaskat i atur. Vaskat her atur. Han fyrebøtingen for okkara synder. Og ikke for okkara øynans, men øysene for syndene tja ötlun heimenun. Til så elskar jeg god heimen, at han gav sånn hin åndgittna, til tessa hver som helst, og tror han, skulle ikke glætast, men her var evet værende liv. Du måst trygge på han,
Og trygg var han merker ikke til at du bare tror at han levde og at han han som han sier som og ditten datten. Nei, til jeg setter alt ut all i dag. At trygg var Jesus til å ha han som et fokuspunkt for det totalit om frelso, totalit om nøye, totalit om rettvise, til alt byggt av Jesu Kristi krossarverk. Til Jesu Kristi krossarverk, og ikke annet. Halleluja. Det det som ha? Ikke? Ja. 4 Korint 8:8. 4 Korint 8:8. Til jeg krossar prætikanen for tøymon og glættast dårskapur. De høyrer at Jesus deg for de synder, men de trykker ikke. Og de tøymon dårskapur, og de glættast. Men okkon som jo frelster, hun kraftgods, krossar prætikanen, at vi høyrer at prætika at Jesus gjør det av krossen for okkon. Halleluja. Og Paulus sier i kapittel 2, vers 2, «Ty at I rådde av ikke at vita nekka ting tykkere midlun, utan Jesus Krist og han krossfestan». Det var det sentrale i bånen til Paulus. Det var Jesus Kristus og han krossfester. Krossar prætikanen, krossar båskaperen. Det det som frelser, og det Guds kraft til frelse, og det Guds kraft også for okken som frelst. Det skammes ikke ved gledebåskap Krists, til at han kraft Guds til frelse for kvønt han som tror, for jødan først, og også for grekkan. Rom 8:16. Til at det skammes ikke ved gledebåskap Krists, til at han kraft Guds til frelse, for kvønt han som tror kvarjon, tror gledebåskapen. Tror du at Jesus deg for møyna synd, og teker imot i honom, og avklæder seg alla vevn, man har ikke vevn, ikke alit, ikke trost, av sitt egna kjøtt, ikke trost, ikke alit, av sånne egna rattvises gjerer. Man har alt sitt alit, alt sitt fokus, alle sånne trygg av Jesu Kristi fullgjørda verk. Det frelsande trygg. Det det som Gud vil sutja. Halleluja. Ja. Det underfullt det. Halleluja. Men det det her at han som ikke tror, her vil Guds vrøye verande, det har vi ofta lyst for. Så måneden trygg. Og det står ikke i Markus 16. Markus 16, 15. Og han sier vi tar færre tiden i atlan høymen og præter ikke gledebåskapen for kvarjon skapningen. Han og tror og være døtter skal være frelstur. Vi frelstur. Til at frelstur ikke noe som man verer, frelstur noe som man ta man tror. Så du frelstur. Du da, vi Men han og tror ikke skal være helddømter, damned. Det avdømter, heldømter. Det egentlig i siste enda dømer til helvetes. Damned, verset det samme, det innebærer det samme. Det damnation, og det glætan. Ja. Skal være heldømter. Kom så til Johannes 3. 8. Han tror og han vil ikke fordømter. Han tror og han vil ikke fordømter. Det ikke at det bare trykker at han til, men det at sette alt ut hjertans alit og han til som en høtja. Det noe som du henger alt av. Det henger alt av oss ned. Det henger alt av Jesus. Det henger alt av honom. Han min frelse. Han mitt alit. Det hans versk for meg som min frelse. Halleluja. Han tror og han vil ikke fordømter, men han tror ikke fordømter langt. Jeg tror at han vil ikke tro av navn hins øyngittna sånne god. Sart du,
Til en skillnaver. God elskar i heimen så nek at han gav sin son. Allan heimen, han elskar i öll. Han elskar øsnen til. Og om vi, altså, Guds år givet okkur for at vi ikke skulle synda, men hentet den nekkar syndar, så skulle vi minnes til vi har en talsmann til ferien, og en sakførere. Og han firebøtingen. Firebøtingen, det er ikke at gjøre baut fire, at betala fire, at bygge opp, eller at fylle opp nekka som vantar til firebøting. Ja. For okkara synder. Men så sier han, ikke bare for okkara, men for alla syndene i heimen. Tog øyne tjokk for til øyneste menneske. Hvis det vil tryggva og komme til Jesus, og i ærlig høyde og sannhøyd, så vil det røntsa og fyrirgiv og frelst. Halleluja. Kom til hans herre. Akkurat hans høylige navn. Be han vaska de sin døra bare blaue, og fylla det vi høylige andan. Det underfullt det. Det det, ja. Det ikke bedre å gjøre. Ikke bedre å gjøre. At her var det godt ved Jesus og livet honom nær bedre enn næka anna som jeg har opplevd. Jeg har opplevd å være gifter, jeg har opplevd å flott en bil, jeg har opplevd at finne ikke gav løn. Jeg har opplevd at haft gauan bostad vi flotte møbler og alt det der, og det var ånga nei haft. Nu det mer bare det ikke det som livet for det, det bare som det jeg husker ikke om det en gang. Men det møtte jeg meg ikke. Ta jeg ikke greit, ta det var fri, ta jeg fra en gammel tur, så jeg ikke meg lenge en tur rundt om byen til vårt, og man gikk og græt innvendiga. God, Jesus, hver du? Det var det øynaste jeg hugsa om. Du sier akkurat som at til ikke dyra bærare gjør, eller i løyven. Og i løyven, eller, ja, jeg vet ikke hva man skal sige, nærkastane, utan til at øya Jesus, og øya frelsena, og at øya nærvær og høylig andans. Og her det sånn at hvis du truver ujan og halar han, og toar ujan regellig at så kan han komme der så nær at du merker han. Og til det som jeg ofte har fortalt og vittnet at jeg merker han. Og han talar til munnen så. Og nemer vi min kropp, nemer vi høtte og fingrene og imsastene. Vi har en elektrisk kraft vårt. Men øysene hentet blod av rødden som man hører, altså. At man merker til at han nær. Ja. Det var akkurat det som David ber oss her i salmen, og jeg meg for atter her. Vi var jo her omstående, salmen, nøkral trus, var ikke det? Øynal trus, ja. Hikk. Ja. Kasta meg ikke borster fra nærværetøyne. Ja, det her, fra nærværetøyne. Kasta meg ikke borster fra nærværetøyne, han opplevde Guds nærvære. Han ber Gud ikke kasta seg borster fra sinne nærvære, til å si halt meg ut under nærvære. Og til nemlig at det her, at det aller døyra bærast i munne løyve. Det Guds nærvære. Guds nærvære. Og så det her man opplever at her akkurat under det vårt, man ber for akkurat, og så det blir grødd. Og det veldig godt. Men ikke en gang til
ber av Guds nærvaro. Og til at slukt ting henda, til egentlig et iveskott av Guds nærvaro. Du kanst ikke hava tei tingene at henda ut din løyve utan du hever Guds nærvaro. Til at det er Guds god, vi til at Gud bor ut her og i rujelig mate og øye det øyre plass ut der, til det som gjør at han kan bruka det. Ja. Halleluja. For 2 måneder siden så ber jeg for en russere som er Eugene, og vi skriver en sammen, og jeg husker om det at han ble grøttur, ja, man er vel 100% frisker enn, man lukker som husker, jeg husker, jeg vet ikke om det er han til, men så husker jeg, la meg skrive til hans her, så jeg skriver til hans her i morgen, og jeg spurte han bare, hvordan det var vi brottjen, han er i brokk, han har skrattna her nere, han er det som øyder enskun a rupture. Jeg sier, er du en fullkomlig grøtter fra the rupture? Han sier, ja. Purast da. Halleluja. Han har haft det et holdt år her, jeg fikk ikke litt nekka, og han sier, nu trener han, og han sikler ved en øren røya røyen, han sikler i Panama, og er ofta heima og i langt høy, og han sier at han syklar, han trener, han litt vekter og alt mulig, for å holde seg i form. Og pura friskur. Halleluja. Det var myndelig stått litt. Ja. Det stått litt da. Og innast det gjør det til å være at salvan vi olje, og legge hender av han og be Jesus grå han. Tror jeg vi kunne skriver han at han var blitt pura friskur. Det er øyla stått litt. Når løyvi er god, er det almindelig spennende, skal jeg si der. Det er det verst. Det er også kostnader at gjalda. Det er ikke nevnt. Det er ikke nevnt. Trøytur, men kan. Trøytur. Johannes 3:36 skulle jeg også lese. Han og tror av sonen hever av et verant løyv, og han og tror ikke sine noen, skal ikke sutja løyv, men Guds vrøye verur verande av honom. Sjalt om soneren Jesus Kristus hever bor i hans herra sint, og han er fire bøtingen fire hans herra sint, men så må han koma. Han må trykva opp. Og tror han ikke, så vil Guds vrøye verande. Hun er her åren, hun vil verande. Og som vi siterer, så samlas hun opp. Så at hette er det som skiler et. Det er myrskri i ljøse. Du må komme i ljøse. Du må komme inn i Krist. Kom inn i Krist, kom. Så det var myndelig godt å være i Kristi. Det var myndelig godt. Halgum nudjo. Ja. Ja. Hik. Rom 2. Rom 2. 4. Etla vanvirist til rygdømanar avansara gøsku og iverbærne og lengmøve. Og vitandi at Guds gøska løye til omvendingar, men etter tunnen herløyga og omvendelige hjärsta, herløyga, så er du god vise der gøsku. Du vanvir rygdømmene av hans gøsku og iverbærende, han er tålvittar og lengmøve, og vitandi at Guds gøska løyde til omvendingar, du som kjenner og færsta suttja til du narskast gode, men du er ikke ivergivet i enn, og du sørst til at han lengmøver, han er iverbærende, han gjev deg en annan chans. Og Guds gøska løyde til omvendingar, men du vilt ikke løyga vel. Men etter tunnen herløyga og omvendelige hjärsta. Så at hatt er hjärsta som ikke vil. Ja, men Gud kan ikke vilja fyrir det. Du måst vilja. Du måst gjeva det. Og opplever du til at du vilt, men ditt hjärsta er et eller annet breka. Du kan bia god. Gjeva der et rattvent hjärsta. Herre, hjelp meg. Jeg vil
Akkurat som hinn sier, Herre, jeg trygg ved meg, hjelp to vantrygg mine. Han tror, men så var det sånn jeg som struttest. Herre, hjelp meg usen her. Hjelp meg å få syren. Hjelp meg å få skille på mitt egna hjärta. Og det vil han gjøre usene. Dåligt er det. Jeg blir så glad av å bare snakke om det her, altså. Det som er sentralt i det hele, det er Guds gøska, vet du. Det er det som du skal sutja. Men etter tunnen herløyga og avvendlige hjärta, gøymer du til sjølv nye fire, vrøye, og i møte det er noen av vrøye, og åpenbering av rettvisa dømmegods. Det kommer en dæver av vrøye, vrøyen er dæver, det vil si dømmadæver, og en dæver av åpenbering av rettvisa dømmegods. Ta i Guds rettvisa dømmer som hever boja, han hever boja vi er dømte, han har boja, og kalla det og drige det hvis du nøye og sin gøsko, og i overbærende, men du har haft et hardt hjärsta. Så hendte det at held du av fram i tøy, og dørst du tøy, så færst du døm for alt det høyla. Men hva er det? Hva er ikke held du komme til Jesus? Og få nøye fyrtjeving? Altså av sånn, ikke fra nærkere pressens hånd, nærkere så pjatt. Nå er ordentlig. Fra hånden av til øyneste verlige presten som er Jesus Kristus. Bøkte for i hånden, og blir han ikke sånn hånd av det. Det er noe helt annet, skal jeg si der. Halleluja. Jeg får sette meg rettelig satt, når jeg gjør dagsens rettinger som bor med. Og hva sikkert nå, det takker mot Herren Jesus. Herre Jesus ber for hver en tog som er lurt etter sånn her, at du styrker vidkommende, og at han som ikke øyer det enn, ikke har bøkt seg for der, må bøtja seg for der, nå Jesu løt, og takker mot det der, som sånne personlige frelsere og Jesu navn. Styrker oss i øyne kvann som fylker der, at standa ranker og genga bøynt, og fylker her vi trofast i hjertet her Jesus, og velja til kvann det, og gjøre seg kjøtt, og venda Satan bætje, og fylker her etter vi høylen hjertet. Og Jesu navn. Amen.